Studio 102 on the air. Just stand by a second for a record change. Han har, ikke avansert med Guds, det har han av Studio 102. It is advanced enough. Hvem er det? Nei, det Det er bare nede til, hvem det skulle være. As we do have some technical problems here, just stand by. Hvis noen lurer på hvorfor det er pause, så er det en kaffepause. Greeting to all of our Swedish visitors around the town.